Jeg heter Odin Sundal, og jeg går TAF. Jeg heter Oskar Sandstad, og jeg går TAF. I timene så holder vi på med dreying, sveising og montering. Og så har vi studiefag da. Grunnen til at du valgte linja var fordi at det så ut som en bra lin med at du får kombinert... Ja, når du er ferdig etter 4 år, så får du både spesiell studiekompetanse og fagbrev. Ja, altså det betyr at du har nesten alle mulighetene til å gå og gjøre hva du vil egentlig. Samholdet i klassen er veldig bra. Det blir bare 5 stykker i klassen, så du blir godt kjent med alle sammen, og læreren er veldig grei. Ja. Noen egenskaper du trenger er at du må være arbeidsvillig. Du må ha lyst og er villig til å legge ned den jobben som trengs, både på arbeid og på skolen. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg lyst til å gjøre videre. Tenker å kanskje ta videreutdanning som ingeniør, men jeg er ikke helt sikker ennå. Nei, jeg tenker å se etter jeg får fagbrevet etter 4 år. Det er mange muligheter når du har både fagbrev og spesiell studiekompetanse, så vi får se. Velkommen til denne presentasjonen om utdanningstilbudet vårt, som vi kaller TAF. Navnet mitt er Hans Egelberg, og jeg er avdelingsleder for blant annet TAF her på skolen. Hva er TAF? Jo, TAF er et 4-årig utdanningstilbud som kombinerer VG1 teknologi og industrifag, VG2 industriteknologi og fag i studiespesialiserende utdanningsprogram som gir spesiell studiekompetanse for opptak til ingeniørutdanning. I tillegg så innebærer det 4-årsløpet 2 års læretid i en lærebedrift. Aktuelle lærefag det avhenger av hvilken bedrift du får opplæring i, og det avgjøres etter en prosedyre fra år til år i inntaket med fordeling av elevene ut imot bedrift. Hvorfor skal du være TAF? Jo, det er sånn at bedriftene ønsker tilgang på teknisk utdannet personell, altså ingeniører, som har bakgrunn fra fagutdanning. Det er lett å forstå, fordi at da handler det om at bedriftene skal kunne være sikre på at de får rekruttert folk som kan faget fra bunnen av. TAF gir deg da det beste utgangspunktet for videre tekniske studier. Organisering av opplæringen er sånn at det er en samarbeid mellom Levanger videregående skole, opplæringskontoret for teknologifag og lokale teknologibedrifter. Som sagt så er det sånn at bedriftene som deltar i dette blir plukket ut og gjort avtale med år for år i samarbeid mellom Levanger videregående og opplæringskontoret. Og opplæringen da veksler mellom skolen og den aktuelle bedriften i 4 år. Formelt så er du elev de første 2 årene og lærling de 2 siste årene. Men i praksis så er du egentlig elev og lærling gjennom hele 4-årsløpet, fordi at det veksler som sagt mellom opplæring i skole og opplæring i bedrift ukentlig gjennom alle 4 år. Praktisk opplæring foregår da både i skolen og i bedriften, mens den teoretiske opplæringen foregår i skolen. Det som er litt spesielt med det 4-årsløpet er at elevene, skråstrekk lærlingene, da får en viss lønn gjennom hele 4-årsløpet. Det man da får, det er lærlinglønna for 2 år som er fordelt over 4 år. I tillegg til at man i TAF-løpet er i bedrift noen dager i uka, det er faktisk sånn at man er i bedrift 2 dager i uka de 3 første årene og 3 dager i uka det 4. året. I tillegg til det så har elevene og lærlingene i TAF-systemet fulltidsopplæring i bedriften i høstferie, vinterferie og 4 uker i sommerferien i 4 år. Her er altså et videregående opplæringstilbud som innebærer at elevene har obligatorisk sommerjobb i 4 år. Det er det ikke alle som har. Fordelingen av fag gjennom de 4 årene varierer litt fra år til år, men det er sånn at programfagene som er knyttet til VG1 og VG2 yrkesfaglig utdanningsprogram som ligger inn i TAF-systemet, det bruker vi 3 år på, sånn at elevene tar tverrfaglig eksamen etter 3 år. Det 4. året blir da bare studiespesialiseringsfag kombinert med opplæring i bedrift.
umiddelbart efter eksamen på våren det fjerde året, så avvikler man fagprøven I bedriften, og ferdig med den I god tid, sånn at resultatet klart før man søker eventuelt det samordnede opptak den sommeren. Søknad og inntak til TAF, det foregår på Vigo på vanlig måte, når man søker Vigo opplæring. Det vi da gjør, det at vi plukker ut søkerne, og da snakker vi om alle søkerne, uansett om de har TAF på første ønske, eller andre ønske, eller tredje ønske. Vi plukker ut alle som fyller bedriftene sitt krav til minimumskarakter I matematikk og naturfag. Og bedriftenes krav at du har minimum karakter 5 I naturfag og matematikk I første termin I 10. klasse. Alle de som fyller de kravene, uansett hvor på ønske man har TAF, blir invitert til et informasjonsmøte I mai, sammen med de aktuelle bedriftene. Og I det informasjonsmøtet så får man anledning til et første møte med bedriftene, et slags pre-intervju om du vil, og så blir det fulgt opp av at bedriftene inviterer aktuelle søkere til ordinære intervju I bedrift utover I juni, og så blir da tilbudet gitt til de som bedriftene ønsker å gi tilbud til. Det altså bedriftene som avgjør hvem som til slutt får TAF-plass. Og når de gjør det bedriftene, så ikke bare snakk om karakterer. I intervju så snakker jeg også med søkerne om interesser og karakterer I alle fag, for så vidt. Så det her foregår som et ordinært jobbintervju, egentlig. Da takker jeg for oppmerksomheten, og ønsker dere lykke til med valget av videregående opplæring. Vi tilgjengelig frem til klokka 8 I kveld for å svare på spørsmål på telefon eller e-post. Ellers så kan dere ta kontakt når som helst hvis dere har spørsmål om TAF-tilbudet. Lykke til med valget!